der, ja. Hei folkens! Nå så tester jeg ut mitt nye sminkespeil-lys. Fordi jeg kjøpte meg det på IKEA for noen dager siden. Og det lyser jævlig bra, så dere får speak out in the comments om det er bra lys. Er det noe jeg ofte har på Instagram, så er det sånne små Q&As og sånn. Men jeg tenkte sånn, jeg er så dårlig på å gjøre det på YouTube, så jeg har lyst til å bli flinkere til å gjøre det. Jeg får daglig nye følgere, så setter jeg kjempestor pris på. Sånn, hallo! Og det synes jeg er drittfett, men vanlige Q&As er kjedelige. Så i dag så skal jeg ha en juicy Q&A. Dere har vært flinke med juicy spørsmål, så let's roll! Er det bare meg det her skjer med? In the internet, we pay 1000 kroners for this internet. Ok, da har kjære Isabel her spurt om seg selv, så da tenker jeg at hun kan få det. Hva liker du best med Isabel Eriksen? Hva skal man si? Jeg kan kalle deg for et... fargekart. Du er en person med mange personligheter. Jeg digger meg selv rundt deg. Du bare får meg til å føle meg viktig, og det synes jeg er veldig viktig. Because I'm important, bitch. Og så er du jo en gledespreder. Hva er det verste med Isabel Eriksen? Åh, den er mye enklere. Hun sier mye liksom. Liksom? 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 Ser? Liksom? Oh my god. Der har du Isabel. Quote by quote. Jo, noe av det verste med Isabel er at for eksempel så lagde vi taco for ikke så lenge siden, og så drakk jeg ananasjusen fra ananasboksen, og så hun kom ikke over det, hvor ekkelt det var, så det var sånn... Men altså, det er en sånn basisirritasjon jeg har for alt. Det er sånn at hvis jeg liker noe som ikke du liker, så trenger man ikke å kommentere det hele tiden, skjønner du mener. Men sånn helt seriøst, så er det ikke veldig mye som irriterer meg med Isabel. Kanskje at hun sier mye serre, oh my god, og liksom og sånn. Sånn at det blir veldig lange setninger, liksom serre, oh my god. Hvilket reality show ville du vært med på hvis du måtte være med på en? Det politiske korrekte her er å si 71 grader nord, eller Robinson, eller Farmen. Jeg kommer aldri for det første til å melde meg på Farmen, fordi slakting av dyr får underholdning. No. Og de som argumenterer imot er sånn, ja, men det skal liksom være gamle dager. Ja, men det er ikke gamle dager. Dere later som det er gamle dager for å kunne drepe dyr. Nei, no. Men jeg tror at der hadde passet best, hadde vært på Paradise eller Ex on the Beach. Fordi jeg føler at jeg har personligheten til det, på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Men jeg hadde aldri meldt meg på det. Her er det en som lurer på om jeg er fornøyd med kroppen min. Ikke at den ikke er fin, men bare lurer. Takk! Ja, sånn generelt. Det eneste er at jeg har lyst til å begynne å trene, så jeg blir litt sånn stram. Fordi jeg har alltid vært veldig stram, hvis jeg kan si det. Jeg har liksom alltid gått på turen, og jeg... alltid drevet med en idrett, så jeg har alltid liksom vært fitt da. Mens nå så føler jeg ikke det, og jeg føler meg ikke vel, så derfor så skal jeg begynne å trene. Den kondisjonen min suger helt ræv. Ja, ok, den her er bare syk. Ville du helst hatt sex med en 2 år gammel gutt, eller en død mann? Ok. Du burde søke hjelp. Det er også kjempemange som har spurt meg om jeg kan lage video om Sofie Lise og Kristin Gjelsviks debatten og alt det greiene der. Og jeg er ikke 100% sikker på de meningene jeg har rundt den kroppspressdebatten. Altså det jeg sier da, så mener jeg at fokuset ligger veldig feil. Det er veldig mye personangrep. Ikke bare det Kristin holder på med. Jeg synes hun gjør en veldig bra jobb. Hun har en veldig viktig stemme. Men jeg føler at i den debatten så ble det veldig mye Sofie Elise, Sofie Elise, Sofie Elise. Og det er veldig mange andre personer som også kan være med på å lage et slags kroppspress. Men det jeg mener vi gjør feil er at ja, vi lager dette personangrepet. Det jeg synes vi burde bli flinkere på, og som jeg også prøver i mine videoer, og på den delen i Null Hemninger brukeren din på Instagram og sånn, det er å vise dine merkelige sider, annerledes sider, at med den måten jeg er på, er jeg, fordi for det første så er jeg sånn, og jeg legger ikke noe skjul på hvem jeg er, fordi jeg vil vise at uansett hvordan man er som menneske, uansett diagnoser, uansett syke, så kan du få til det du vil. Selv om jeg er kjemperar, selv om jeg kan sitte her og vise dere at jeg har hår under armene, noe vi vet alle har, så har jeg fremdeles akkurat de samme vennene som det jeg har. Jeg har familien min, jeg har... kanskje nå så er det 10 stykker som bare, åh, faen, jeg kan ikke se på deg lenger. Men ok, skjønner du hva jeg mener? Jeg vil så veldig gjerne være med på å styrke den selvfølelsen. Jeg hadde ikke selvfølelse som faen i det hele tatt da jeg var 10 år.
Og jeg også husker, jeg så opp til Voe for eksempel, hun bloggeren som var ganske stor for noen år siden. Hun så jeg opp til, og jeg ville bli avhengig av isbiter, fordi det var hun. Og jeg ville ha langt lyst hår, fordi jeg hadde hun. Så man vet jo at uansett, altså det er press på hvordan du skal se ut. Uansett hva man gjør, så vil det være modeller rundt omkring, og det vil alltid være noen man har lyst, man ser opp til og vil være som. Derfor så er det feil fokus å tenke på å fjerne det, eller få disse menneskene til å gjøre om på seg selv. Nå snakker jeg ikke om at jeg er for å normalisere operasjoner, ikke i det hele tatt, fordi jeg synes det er en feig vei å gå. Jobb med deg selv, og hvordan kan man sette seg ned i en ring, masse mennesker, og finne ut av hvordan kan man jobbe med seg selv. Jeg lagde en av de første videoene jeg lagde på YouTube, var hvordan jeg fikk bedre selvfølelse, og det var for eksempel at jeg gikk i speilet hver eneste morgen, så sa jeg, du er pen, du er kul, jeg har et speil bak meg her, du er pen, du er kul, selv om du kanskje ikke akkurat føler det, shit, du er fin når du smiler, wow, nå ser du skikkelig bra ut, kul hårfarge, de ringene der i øra, dritfete, kult, du er deg selv, du har kule venner, du er kul, blablabla, liksom sånne ting, det å bare piffe seg opp. Kanskje man føler seg teit når man gjør det, men det er ingen andre som ser det bortsett fra deg selv. I den videoen blant annet også, så fortalte jeg at en måte jeg hadde prøvd å få bedre selvtillit på, var å, for eksempel den emo-perioden som jeg hadde, som jeg ser tilbake på nå og tenker bare, what the fuck. Men i den perioden så skaffet jeg meg venner som også likte sånne klær. Uansett hvordan du kler deg, hvordan du ser ut, så vil det alltid være mennesker der som passer for deg. Og hvis ingen passer for deg, ok, pakk it! Hvis du skal forandre deg for noen som sannsynligvis er borte fra ditt liv om noen måneder eller to år, du skal leve med deg selv resten av livet, det er kjempeviktig at du er fornøyd med deg selv. Hvis ikke du er fornøyd med deg selv, da blir du påvirket av alt. Og litt den tankegangen der er det jeg er opptatt av, og jeg vil at vi skal slutte og shame den og den og den. Det er ikke poenget her. Kristin kunne klart seg fint med å ikke renne over med å lage den videoen. Fordi det er ikke poenget at Sophie Elise gjør dette her, og at barnet er nødt til å se at Sophie Elise er et farlig forbilde. Da kan Kristin skrike enda høyere da, og lage en video om hvordan få bedre selvtillit, eller whatever. Jeg føler at det går veldig feil vei. Men jeg synes at det er viktig at vi har en stemme som Kristin, fordi mye av det Kristin sier er kjempebra og on point. Men jeg synes at det personangrepet blir veldig feil. Så ja, det var i hvert fall litt grann, og mer enn det har jeg ikke noe lyst til å utdype meg om, men da vet dere hvor jeg står. Jeg står egentlig ganske splittet mellom de to. Tenk på deg selv, hva er det som får deg til å føle deg bra? Voks det, grow it. Som faen. Jeg er et kjempegodt eksempel på det. Jeg startet med YouTube med sminke og videoer om sminke og hudprodukter og var kjempe der. Og så begynte jeg å gjøre sketcher, noe som ingen andre i Norge gjorde, så å si. Jeg pelte meg nesa, jeg gjorde sånn og sånn og sånn og sånn. Og jo rarere ting jeg gjorde, jo flere følgere fikk jeg, jo flere mennesker fikk jeg til å si wow, du er jo kul akkurat som du er. Det er bare dritt at alle vil ende opp med å se ut som en person. Da er jo ikke du spesiell i det hele tatt. Så det var det jeg ville si om det. Her er det en som lurer på om jeg noen gang har gått ned på en jente. Og det har jeg. Det var en av mine... Jo, det var min første seksuelle opplevelse. Det var med en jente. Jeg husker ikke hvor gammel jeg var. Kanskje 12 år eller noe. Jeg var på besøk hos henne. Vi satt i boblebad. Og vi begynte å utforske på hverandre. Her er det en som spør meg hvor ofte jeg promper på en dag. Og skal jeg si det nå? Helt ærlig så tror jeg faktisk at jeg har et eller annet slags problem med tarmene mine. Fordi at jeg promper hele tiden. Eller raper. Nå raper jeg på grunn av Red Bullen. Men jeg raper og promper konstant. Og de lukter ikke så mye. Det er bare det at det er bare så... Jeg har bare så mye luft i magen. Og jeg har jo lest at det er et problem, og at det kan være en slags sykdom, ikke sykdom da, men at det er tegn på at et eller annet ikke er som det skal. Og for min del så er det jo ikke irriterende at jeg promper, men det som er irriterende, og det som er det dritt med det her, nå får dere veldig mye mer informasjon, det er det at jeg har så mye vondt rundt omkring i magen og hjertepartiet og sånn, fordi at jeg har så mye luft. Sånn at jeg må prøve å finne ut om det er noe mat jeg spiser som gir meg luft, eller om det er, ja, jeg vet ikke. Helt ærlig, jeg vet ikke. Men ja, hvor mange ganger jeg promper i løpet av en dag? Kanskje 30?
jo litt mye. 20. Hvis du ser på porno, hva ser du på da? Jeg ser sjeldent på porno, men når jeg gjør det, så ser jeg på trekant som regel. Det er en sånn ting som tenner meg av en slags grunn. Og det er jo greit, vi alle tenner jo på forskjellige ting. Om det er to gutter, en jente, to jenter, en gutt, spiller ingen rolle. Mange som spør meg hvor gammel jeg var da jeg mistet jomfrudommen, og den mistet jeg da jeg var 15 år gammel. Og det var ikke til en random, det var til en person jeg hadde vært sammen med i et år. Er det noen gang du har hatt trekant, eller ønsker å gjøre det? Jeg fikk faktisk spørsmål, nå er det lenge siden, men det var en fyr, det var da jeg bodde på Gol, og han gikk på en folkehøyskole på Gol. Jeg var så betatt av han, jeg synes at han var så fin. Og så sier han, jeg har en tvillingbror, og vi er interessert i å ha trekant med deg. Og jeg ble helt sånn, men jeg turte ikke, så nei. Jeg har ikke hatt trekant, men det hadde vært interessant. Her er det en som spør om jeg har mye utflod, og det er forskjellig egentlig. Noen perioder så har jeg ingenting nesten, mens andre perioder så har jeg mye. Det pleier å ligge på en sånn der medium-ish. Hva er medium da? Ikke peiling. Har du seksleketøy / dildo? Nei, det har jeg ikke, men jeg har vurdert å kjøpe meg en sånn liten sånn... Men jeg har hatt det en gang. For veldig, veldig lenge siden. Men jeg eier ingen at the moment. Hvordan var det med press da du var yngre? Nå vet ikke jeg hvilket press du refererer til, men hvis vi for eksempel sier klespress. Altså det som er at jeg egentlig har alltid kjørt min egen stil, så jeg personlig følte ikke så stort press. Men jeg husker jo at jeg ønsket meg Uggs for eksempel av mamma, for det var veldig inn. Jeg fulgte jo også trender, sånn da jeg var yngre så hadde vi... to strikker nederst på buksebeinet, liksom rett over sokkekanten der, for å liksom få smal... ja, kjempemerkelig. Så jeg fulgte jo liksom av og til litt sånn trender og sånn. Jo, altså det var nok press. Jeg husker jo at det var en spesiell type jente og en spesiell type gutt, men jeg var aldri... jeg har for det første aldri vært en av de populære personene der, så jeg har ikke følt på at jeg har trengt å på en måte ha noe opprettholde. Jeg har, som sagt, kjørt min egen stil så å si hele tiden. Men hvis du tenker på sånn kroppspress og sånn, så vil jeg si, det har jo sikkert pågått, men jeg har ikke kjent noe på det selv, egentlig. Sexpress var det ikke. Ikke i det hele tatt. Altså, det var flere av vennene mine som hadde hatt sex lenge før meg, og jeg følte ikke noe press på at jeg måtte det. Nei, jeg vil ikke si det var alkoholpress heller, det var bare det at hvis vennene mine var på fest, så hadde jeg litt lyst til å gjøre det, fordi at da hadde jeg vært like kul, liksom. Dere kjenner jo til det. Men det var ikke noe sånn der, vi er ikke venn med deg hvis ikke du blir med ut i helga, liksom. Eller ut og ut. Du er jo ikke ut når du er 15 år. Men selvfølgelig kjente jeg jo litt på det, men som sagt, jeg anbefaler dere så jævlig. Her sitter jeg i en alder av 25, og jeg er så evig glad for at jeg valgte å gå min egen vei. Og jeg håper dere gjør det. Drit i hvordan alle andre ser ut, hva alle andre forventer av deg. Kjør din egen greie, så kommer en person til som kjører sin egen greie til å matche med deg, og dere kjører deres egen greie. Helt brutalt ærlig, jeg er så glad for at jeg gjorde det. Jeg har hatt masse forskjellige stiler opp igjennom året. Det er ikke dumt om du har det. Det er ikke dumt om du plutselig vil eksperimentere med klær, eller med hår, eller med sminke. Gjør det du vil. Du kommer til å være evig takknemlig for det når du blir på min alder og ser tilbake på barndommen din som en fargerik barndom. Be yourself. Jeg kødder ikke. Gjør det, men følg med på skolen, for det gjorde ikke jeg. Og det har jeg fått kjenne på nå i ettertid. Så det er det jeg angrer på at jeg ikke gjorde. Jeg skulka mye. Hvilken av eksene dine savner du mest? Ingen av de. Alle kan dra til helvete. Det var videoen dere. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Som vanlig, husk å kommentere i kommentarfeltet hvilken video du vil se. Så skal jeg prøve å få det til neste gang. Love you! Husk å subscribe.